Vi har vært på Svalbard før. Vi var jo på Svalbard i fjor. Så det som var litt av bakgrunnen for denne turen var jo at altså i fjor måtte vi jo bli hentet med skuter. Da hadde vi jo tenkt liksom å dra opp gjennom de store dalene over på østkysten og tilbake igjen. Så erfarte vi jo at vindforholdene i dalene er litt usikre. Så tanken med denne turen var jo å dra opp på de sentrale bredene oppover mot Newtontoppen. Jeg tenker at det er et av de vanskelige områdene. Er det egentlig rett ut fra Longyearbyen? Ja, når vi gjorde litt research til den forrige turen, så ble vi jo fortalt av alle at nei, på Svalbard er det ikke noe vind. Vi valgte jo ikke tro på det da. Med den erfaringen vi har nå da, så vil jeg jo si at det er fordi at det er ikke vind i Longyearbyen. Eller det er vind i Longyearbyen, men den er veldig ustabil og kommer fra alle retninger og sånn. Veldig vanskelig kitevind da. Ja, det vanskeligste området var det kanskje rundt der? Ja, helt klart. Det var vanskeligst i Longyearbyen. Og du kan dra litt innover Adventhallen. Da blir det mye bedre. Men da er du fortsatt på et sted hvor det er bare vind av og til. Og vind i riktig retning. Vi fulgte jo med på vindretningen, eller ja, vind i området hele vinteren egentlig. Og konkluderte med at i hvert fall en dag i uken så blåser det vind i riktig retning ut fra, altså, fra Longyearbyen innover Adventhallen da. Og det vi jo tenkte da etter i turen i fjor så opplevde vi jo at vi fikk den vinden på første dagen. Ja. Så vi var jo veldig heldige. Ja. Så det vi jo tenkte var jo at det er om å gjøre å få den vinden. For hvis ikke du får den vinden så må du liksom gå 80 kilometer da. Det tar mange dager, mens hvis du får den vinden, så er det gjort på en dag da. På denne turen så dro vi oss sammen med et annet lag, så vi hadde planlagt det som 2 lag, og med plan om å kite til Newtontoppen sammen, og så kite tilbake igjen hver for oss. Så når vi skulle reise til Svalbard, så var de kommet til Svalbard tidligere enn oss. Den dagen vi skulle reise til Svalbard, så var det den dagen da SAS-bussen gikk. Så da var det bare ut fra flyet og spise pizzabiter på Lompen, som det heter. Og så var det ut og kite. Ja. Så da kitet vi innover Adventhallen og over til Sassendalen, og så traff vi de andre der. Og så var vi inne på den ettermiddagen faktisk. Inne ved breen, Rabotbreen som det heter. Og kom etter hvert opp i økende vindstyrke og dårligere sikt. Faktisk veldig dårlig sikt etter hvert var det sånn at vi bare så litt så kiten. Når vi skal holde 6 personer sammen. Nå vet vi sånn cirka hvor vi sikter. 40 meter. Så da valgte vi å slå ned oppe på, det var vel nesten egentlig på toppen, at vi slo ned da.
Neste morgen var det fortsatt ganske dårlig sikt, og fortsatt omtrent samme vindstyrke og omtrent samme vindretning. Så hvis vi skulle dratt videre den dagen, så måtte vi ha liksom kjempet oss i motvind. Et veldig langt stykke. Men vi visste at dagen etter så kom det vind fra motsatt retning. Vi skjønte også at det kom til å være siste dagen i vind på en stund. Med en sånn ordentlig vind da. Det kom til å komme en periode med dårlige vindforhold. Og derfor så ble det fort om å gjøre å ta ganske mye distanse den dagen da. Så vi skjønte jo at vi burde dele oss. Vi skjønte at det kommer ikke til å være like god fremdrift i de to gruppene. Så da delte vi oss, og så dro vi videre bare oss. Og det ble jo fort veldig interessant, fordi det var jo ganske så dårlig sikt. Og det var grei vind i starten, men ble fort veldig marginalt. Altså bare så vidt man klarer å holde kiten i luften. Men heldigvis bakfra da, i forhold til retningen. Så vi tråklet oss opp gjennom masse breier. Så den 5. dagen, så var det så at de neste 5-6 dagene er det helt marginalt med vind. Og da var det den 5. dagen, den dagen i seg selv var det jo ikke noe vind i det hele tatt. Så da lå vi faktisk bare, husker du det? Vi våknet og kom ut av teltet, og da hadde vi kitet dagen før en hel dag i Whiteout. Og plutselig så vi bare alt rundt oss. Det er helt magisk. Ja, det var helt fantastisk. Altså, dagen etter for nemlig, der vi satte opp det teltet, så var det dekning. Ja. Så da kunne jeg gå inn på Yr selv, da ligger langt oppe på Breen, langt oppe på Svalbard, og inn og har internett på telefonen, ja. Ja, en del av sivilisasjonen. Så da kunne jeg gå inn og sjekke, og da oppdaget jeg jo at shit, det er jo 5-6 dager med nesten ikke noe vind. Helt marginal, og i den grad det er vind, så er det bare lokale vinder da. Så da begynte jeg rett og slett å bli litt nervøs for hjemturen. Fordi vi hadde jo mat for 2 uker. Det skaret som heter Titanpasset, som er ved Titanfjellet, som er det skaret man pleier å bruke for å komme til Newtontoppen da. Men vi fant ut at vi kom litt for langt bort, og det var litt dårlig vind der. Så da krysset vi opp til Saturnfjellet i stedet for. Og så døde vind. Men da vind døde, så var vi nesten oppe på toppen. Ja. Da var det bare å labbe et lite stykke. Ja, her kommer du gående. Ja, så da tok vi fra fellene, og så gikk vi, så kanskje det var bare 5 kilometer og sånt. Ja, så kunne vi gå. Sånn er det bare. ski ned på Breen, En liten stund. ved siden av Newtontoppen. Og så gikk vi vel 5 kilometer nedover Breen der, til Newtontoppen Basecamp. Vi er heldige. Det er vi virkelig. Ja, helt nydelig. Ja, bare så det er sagt. Dette er fantastisk. Liten lunsjpause. Det er deilig. Ja, det trengs. Men vi var jo egentlig veldig fornøyd med å ha klart å komme oss til Newtontoppen Basecamp. Og følte oss vel ganske sikre på at fordi opp på Newtontoppen så var det jo hele tiden et alternativ å bare gå opp. For bedre teltplass enn dette tror jeg man skal lete lenge etter. Det er mer strøken. Ja, veldig bra teltplass, det der. Men når vi våknet da på morgenen dag 6, så var det en liten trekk. Har vi fått vind?
ligger 5. Og vindmeldingen sa at muligens skulle være lokal nordavind da. Altså vind som kom ned fra Newtontoppen da. Så da startet vi litt bortover, og plutselig så var det helt fin nordavind. Så var det bare å dra oppover mot fjellet. Vi satte en pulsjon der nede ved campen, så vi henter de etter turen. Har med 7 kvadrat i sekken. Så håper jeg vi kommer greit opp. Ja, på bakken så forsvant vinden. Kom litt motvind akkurat nå, så litt av og på. That's life. Karakteren blir faktisk helt på toppen av Newtontoppen. Og det er vi ganske sikker på ikke har gjort før. Nei, det har vi ikke hørt, så fortell oss gjerne om dere vet om noen som har gjort det før oss. Vi nærmet oss toppen der, fordi det er alltid en bakside på det fjellet. Og det blåste godt oppe der. På toppen så var det sånn sakte, men sikkert. For jeg ante jo ikke plutselig kunne være gust, sant? Så var det liksom sakte, men sikkert opp på toppen. Og du vet at du er på toppen når plutselig så ser du for du har jo liksom kitet oppover fjellet. Så ser du bare fjellene rundt, bare bokser liksom opp. Og plutselig så blir det ned til alle kanter, da. Og så er det jo, vet jeg jo, at det er liksom 5 minutter stort. Og så er vi snart på tur nedover igjen. Ja, Kveitsborg. Ja, dette var en opplevelse, altså. Det gjorde vi. Ja. Det morsomme var jo altså, på selve toppen, så var det faktisk dekning. Ja. Så der kunne vi laste inn, så der sto vi med litt kalde fingre og postet og lastet inn værmelding. Jeg gikk inn på Windy og sjekket dagene fremover. Ingen vind, ingen vind, ingen vind, ingen vind. Så etter den Newtontoppen så begynte jeg å bli alvorlig bekymret for hjemturen. Ja. Og jeg vet hva det er. Jeg trenger ikke bli forklart hvordan det er å være snøblind, for det har jeg nemlig vært før. Så det gjorde meg veldig bekymret. Selvfølgelig spiller det også inn at jeg har vært snøblind før. Så tok jeg teipet sportsteip, øverst på solbrillen, og under på solbrillen, og på sidene. Så det er på tida til å gå. Det er ikke bare. Kjenner vi en trekk fra nord. Så selvfølgelig, det er akkurat pumpet opp ut i Knøllaget. Så vi ser om det er en lurevind eller en vind. Ja, det har vi hørt. Her laves det på alle plan. Dagen etter så hadde vi jo troen på at nå kommer det faktisk vind i kveld. Ja, klokken 5 skulle han komme. Klokken 5 var det når Ingeborg hadde sagt at vind skulle komme klokken 5. Ja. Så da bestemte vi oss for det. Så da gjorde vi ingenting før klokken 5.
Vi prøvde ikke å kite på de lokale vindene heller. Vi trodde vel at vinden kom til å komme klokken 5, og at det kom til å blåse hele natten. Så vi hadde vel egentlig allerede fra før innstilt oss på å kite utover natten. Ja. Og bare så det er sagt, det er selvfølgelig midnattssol i begynnelsen av mai i Svalbard. Så det blir ikke nødt. Venter på offentlig transport og forlater denne vakre campen. Svein er klar og har bestilt billett nå sånn rundt 5. Den er litt forsinket, men den kommer straks. Yes, vi gleder oss. Nå eksperimenterer vi med noe nytt. Vi ligger nå i soveposene. Vi har tatt med telt, og vi hadde planlagt at vi skulle ha vind fra sånn 5-6-tida. Den har ikke kommet ennå, men vi skal kite i natt. Så nå er vi bare klare med slalomstøvler på. Og vi satser på at det blir vind. Deilig og varmt. Litt komisk. Men det er bare deilig. Hva gjør man ikke for å få kite litt? Det er klokka 10. Og vi har tenkt å kite nå, for nå vil vi gjerne ha vind. Og det tror vi kommer. Vi har kjent den komme og gå litt nå. Men hvis vi skal hjem, så må jo... Altså det blåser jo mest på baksiden av breene. Sånn at hvis det blåser østavind, så vil det blåse mest på vestsiden av breene. Men hvis det hadde blåst vestavind, så blåser det mest på østsiden av breene. Så må man jo posisjonere seg ut fra hvor man tror at vinden kommer da. Så Ingeborg fikk rett, det bare kom mange timer senere enn hun sa. Men vi er glad for det også. Du hadde rett. Det kommer bare litt før, men... Vi har nå sovet i soveposen, og endelig er det vind. Så da får vi se om vi kommer oss av gårde videre. Det er sånn, skal vi se, klokka 5. Det har tatt litt tid, altså. Vi begynte faktisk klokka 5. Så vi har ikke kommet så langt, men sånn er det noen ganger. Vi har lyst til å komme oss hjem. Kan du hjelpe oss? Da begynte vi å bli litt... Ja, for da hadde vi ikke mat for mer enn en uke til. Og vi var 250 km unna nærmeste sivilisasjon. Ja. Og det er ganske langt, egentlig. Det er sjanseløst å gå så langt. Det er sjanseløst å gå så langt. Så vi var nødt til å kite. Vi var nødt til å vinne. Så da fikk jeg jo svar fra Ingeborg at altså det var sent på kvelden jeg fikk svaret. Ikke i morgen, men dagen etter i morgen. Sent på ettermiddagen, så kommer det kanskje vind. Vi ser om vi kommer frem som mulig. Retning Longyearbyen. Vi får se. Fint her i dag. Vinden skal øke. Vi kom ned på den breen som ligger ut mot... Vi valgte å holde østover da, så kom vi ned på den breen som ligger ut mot østkysten. Petermann-breen, tror jeg den heter. Så var jo... Jeg var sånn rimelig sikker på at vi kom til å klare å komme tilbake til Longyearbyen uten hjelp. Men jeg kunne ikke vite når. Fordi det avhenger av vinden, selvfølgelig. Men det var meldt sørlig vind, gradvis dreiende øst de neste dagene, sånn at det ville på et eller annet tidspunkt bli en sånn trakteffekt utover Sassendal og Adventdalen. Så da ville Sassenbussen gå tilbake til Longyearbyen. Ja. Da har vi parkert mellom fjellene her, for det var ikke noe vind, men det er meldt mer vind litt senere faktisk, så som forventet
Kom egentlig lenger enn de trodde. Morgenen vi startet fra Petermann-breen, så visste vi jo ikke hvor langt vi ville komme den dagen. Men da var det sørlig vind. Og vi opplevde vel at den var veldig spak i starten. Men så ble det friskere og friskere. Og friskere. Og friskere. Så da gikk det litt tregt til å begynne med de store kitene. Opp gjennom forskjellige skar mellom forskjellige... Spitsbergen er jo full av masse breier på kryss og tvers med spissefjell mellom. Så det var det området vi var inne i da. Og etter hvert så kom vi jo da tilbake til der som vi hadde hatt den leiren der vi overnattet 2 netter tidligere. Som er omtrent der som vi svingte mellom nord og øst. Og der tenkte jeg så skulle jeg velge en litt annen rute tilbake da. I stedet for å kjøre ned breen og ned i dalen, så holdt vi utover i høyden. Og tanken var å prøve å finne en nedgang, som da ville nok bli nok så bratt da, ned fra den litt høyere partiet. Så det gjorde vi et forsøk på. Så når du kiter... Når vi kajtet utover på dag 2, eller var det jo dag 2? Ja. Etter at du skanner området for eventuelle muligheter senere i uka? Ja, jeg hadde sett meg ut, det var en dag igjen faktisk. Jeg hadde sett meg ut på kartet egentlig på forhånd da, at kanskje det var mulig å komme ned her. Spørsmålet var om det var nok snø, derfor så jeg etter det. Når vi kajtet under dalen. Det ser ut som det kanskje kunne være nok snø. Fy fader, Svein. Ja. Herlig. Det skjer stort. Ja, det var rett og slett det. Det var jo utrolig det. Og da var vi jo, når vi kom ned der, så hadde vi jo da, det var jo litt av poenget med nesten av også. Det var jo å passere både med denne radioen og den modellen. Og det området med dårlig vind etter modellen, som sikkert ikke hadde dårlig vind den dagen, men det var jo en sak. For da var vi på en måte halvveis ute i Sassendalen allerede når vi kom ned der. Ja, den passasjen der var bare helt genial. Så det var en smart greie. Litt så rar vind ute med der, men vi tenkte jo at det ville være dumt. Da var klokken sånn 5-6 timer etter meg. Tenkte det ville være dumt å slå ned her. Vi er så nært Longyearbyen, bare sånn 60 kilometer eller noe sånt. Men hadde du sovet godt? Ja da, vi hadde det da. Alt lå til rette for at vi skulle klare å komme oss frem. Så når vi først kom forbi akkurat der det var vanskelig vind, akkurat der det kom ned, som vi jo kjente etterpå at vi kommer en dag så var det jo plutselig helt fantastisk. Og vi kjørte jo i den farten utover Sassendalen. Ja, det gikk som en kule, så Sassenbussen, den går. Den går, det er veldig bra. Og opp gjennom Eskadalen, som er det som binder sammen Sassendalen og Adventdalen, gikk også veldig fint.
Det skjedde, men det var der, ja, vi følte litt forskjellige spor. Ja. Og så var jeg var på vei utover, for jeg skulle bare ned på en annen side av en liten høyde enn du var da. Så plutselig hører jeg på radioen, Svein, stopp, du må snu! Stopp! Ja. Og plutselig ser jeg den bare kommer mot en skråning hvor jeg rett nedfor, og der var det en skrent da. Ja. Så der tenkte jeg at, hva i alle verden har du tenkt deg dit over? Det begynte jo å bli lite snø, og mye overvann. Ja. Det var jo dette med som vi jo visste hele turen at det kanskje var lite snø når vi skulle tilbake. Ja. Og vi hadde også fått melding fra de andre at det virkelig lite snø. Ja, dere må gå. Ja, nå vi i adventhallen. Nå vi jo nesten fremme i Longyearbyen. Ja. Da begynte det å bli sånn tøft på klasse. Ja, da var det nei, vi da blir for kall, men vi klarer å komme oss frem til Longyearbyen. Ja. Det er jo midnatt. Så sa du på radioen at ja, det er litt vannforhold her, men det er bare jeg kjører over det, Og så hørte jeg ikke noe mer, så jeg antok at det gikk bra. Det så ut som det gikk bra. Så skulle jeg prøve å gjøre det samme, og da var det sånn, det var liksom, det så ut som det var vann, og det strømmet litt vann opp på isen og greier. Så jeg tenkte, ja, det har jeg gått vann Nikolai, så da bare kjører jeg. Og så kom jeg over elven helt fint, men på andre siden der var det liksom en flate med sånn leire. Da jeg så ingen mulighet til å svinge ut av stoppet eller noe som helst, så jeg endte opp med bare å lande med skiene flatt opp på den leiren. Og da var det bare bomstopp. Så jeg bare bom! Gikk rett på trynet. Og kiten der bare og så rett ned i elven. Så dermed var jo denne kiten full av vann. Og det er mye skarpe steiner der. Og ja, jeg er veldig redd for at jeg hadde ødelagt noe på den kiten av den. Og så gikk vi 1 kilometer til, og da kom vi ut fra der hvor det er smalt til at det begynner å bli bredt, og der var det jo masse. Ja, det var kjempemye. Så da kunne vi låse den minste kalken faktisk. Vi tok 7 kvadrat. 7 kvadrat. Og kite tilbake til Camp Arensen. Og få testet at du må ikke dra på tur og være avhengig av å bli hentet med skuter. Det føler jeg vi fikk sjekket av da. Jeg føler at vi fikk dratt på en sånn tur. Vi var litt nervøse en stund, men det gikk egentlig helt greit. Det var egentlig komfortabelt. Og det var ikke sånn at jeg følte at det går som jeg jo følte i fjor. Så jeg følte egentlig at dette gikk veldig mye bedre enn det gjorde i fjor. Det var en helt fantastisk tur. Det klappet så bra. Fine forhold var det jo stort sett. Selv om det var noe utfordring. Det som vi ikke hadde var jo lange perioder med kald vindstille. Det kan også skje på Svalbard. Ja. Det er jeg veldig glad for at vi ikke fikk.